Dette er Radioresepsjonen. I det hele tatt er jo resepsjonen stedet. Radioresepsjonen. Lite bra klinelåta. Robbie Williams, Advertising Space, her i Radioresepsjonen. Hjertelig velkommen, tusen takk til FK Fotball. Og i rollen som gammeren finner vi Bjarte Tjøstheim. Og i rollen som bengeren, Tore Sagen. Og i programledersolen sitter tjukken, nemlig Steinar Sagen. Hjertelig velkommen, gutter. Takk for det. For en herlig måte å starte mandagssendingen på. Ja. Det som heter pangstart? Det må det jo være. Jeg merker jeg blir litt svimmel. Jeg får litt sånn Wayne's World-assosiasjoner. Ja, ah, den er populær. Den er kjempepopulær. Ja. Hvis du sier noe Wayne's World det, ja. Nei, ikke så mye å si om den. Jeg har vel kanskje tapt seg litt denne, disse to filmene som kom da på slutten av 90-tallet. Har du prøvd å se det siste? Det er ikke sikkert. Er det ikke sikkert at jeg har prøvd å se det siste? Nei, det er det ikke. Det er ikke sikkert. I dagens sending så skal vi gjøre blant annet det vi alltid gjør på mandager. Ja. Nemlig ha Know My Body, Love My Body. Og det, da kan dere gjerne sende inn bilder av dere selv. Og i dag skal vi ta for oss ryggen. Ta bildet av ryggen din og send det til 1987. Bruk kodeord resepsjon. Eller send det på e-post til rr@nrk.no. Så skal vi prøve å gi den en liten anmeldelse, den ryggen din. Og så har du, Bjarte, du har fått en telefon fra din far på Randaberg i Rogaland. Ja, jeg hadde ikke så veldig lyst til å spille den telefonsamtalen på radioen, men at det har jeg blitt tvunget til så. Ja, det er det vi som har gjort, Bjarte. Dere ser så fine ut i dag, begge to. Tusen takk. Det er hyggelig, da. Du har på deg en sånn veldig fin t-skjorte som du har fått av meg, faktisk. En Hulken t-skjorte. Hvorfor fikk jeg den av deg igjen? Fordi den var for liten til meg. Den var i snauselaget til deg. Var i snauselaget. Den var for liten til tjukken. Ja. Bengeren måtte få. Bjarte, du på en helt enkel sort t-skjorte. Stilig. Takk skal du ha. Stilren og fin. Du ser som en sånn profesjonell tyv. Takk for det. Ja, og jeg, hva er det jeg på, gutter? Du har en sånn morsom t-skjorte med kanadisk sånt blad på. Så står det What a boot ut under. Rød t-skjorte med kanadisk blad på, ja. Det var omtrent det jeg sa. Det var kjempefint. Vi skal sende en sang ut til dere via eteren. Dette er Gorillaz og Booty Brown. Og låta, den heter Dirty Harry. Og jeg må si, jeg likte filmen godt også. Dirty Harry, Gorillaz og Booty Brown og de andre som har vært med på å lage denne sangen. Fin sang, synes jeg, her i Radioresepsjonen på NRK P3. Nå har vi kommet til det punktet i programmet hvor vi skal spørre hva har skjedd siden sist. Hvorfor gjør vi dette, Tore? Motivasjonen for dette er for å høre hva radiostjernene, oss tre, har gjort siden sist. Kan være interessant for den gemene hop å høre. Ikke sant? Sladder fra livene til radiostjernene som snakker på radioen deres. Vi kan jo begynne kort med deg, Bjarte. Hva har skjedd siden sist? Hva har du gjort i helgen? Jeg var jo på Alarm på lørdag. Ja vel, ja. Og det var spennende. Alarmprisen, altså en prisutdeling. Musikkpris som foregikk på Sentrumscenen i Oslo. Ledet av Steinar Sagen. Steinar Sagen stod på scenen, var konferansieren sammen med sin gode venn og kollega Atle Antonsen. Så det var kos. Og så kom jeg sent hjem. Og så sto jeg opp i går klokken 2. Ja. Spiste en forsiktig frokost. Ja. Så to, nesten tre episoder med Detektiv Frost. Og så spiste jeg indisk. Jeg tror kanskje du misforstår litt denne spalten her. Det er ikke alt som har skjedd i livet ditt siden sist vi snakket sammen. Det er ikke det. Du må trekke ut det som er viktig, det som du føler er essensen av det som har skjedd siden sist. Motivasjonen må være, som jeg sa tidligere, at det skal være interessant for alle. Ja. At du har spist pizza er ikke spennende nok for indisk, lytterne våre. Indisk, ikke pizza. Nei, men indisk pizza spiller ingen rolle. Spiller ingen rolle. Ja, men jeg tenkte bare at det skjer såpass lite i mitt liv. Det gjør det. Og jeg vet at det er også enkelte der ute av dere som hører på, som har liv der det skjer veldig lite. Sånn at hvis du som hører på har et liv der det skjer lite, så kan du på en måte, så kan vi identifisere oss litt med hverandre. Ikke sant, ok. Ja. Så spiser jeg altså indisk. Så litt mer på TV. Indisk, wow! Stilig. Ja, eksotisk. Ja, litt eksotisk. Det er da, var det i hvert fall ikke på Randaberg når jeg vokste opp der. Der er sikkert det nå. Så gikk jeg og la meg. Ja.
Bra, fin helg for deg Bjørte. Tore, du har også opplevd mye av det samme som Bjørte kanskje? Ja, det har vært veldig mye av det samme. Drakk meg jo selvfølgelig pærefull på lørdag under alarmprisutdelingen. Sov lenge på søndag. Første julen jeg sto opp var å støvsuge. Jeg får en eller annen sånn energikick hvis jeg har vært ute på byen til dagen før. Kanskje litt derfor jeg drikker så innmari mye. Ja, for å få rydda leiligheten. Rett og slett, det så helt jævlig ut. Ja. Men vi er jo litt bekymret for at du skal utvikle et alkoholproblem ganske tidlig, Tore. Om jeg ikke har gjort det allerede. Ikke sant? Jeg er jo ung da. Er bare et symptom, Steinar, på at dette kan være i ferd med å skje, er at du var jo veldig tidlig ute på byen på lørdag. Ja, jeg var det. Jeg skulle møte alle de andre på et slags forspill, sammen med de andre radiostjernene her i P3. Ja. Skulle møtes klokken 17:30. Jeg møtte opp 17:50. De neste, eller en av de neste, kom klokken 18:45. Jeg var alene, satt som en annen nisse inne i kroken og du drakk da, som jeg pleier. Ja. Har det skjedd noe spennende i ditt liv, Steinar? Nei, bare det at jeg ledet alarmprisen og konferansier sammen med Atle Andersen. Alarmprisen! Ja, Atle Andersen har blitt kjempegode venner. Vi tekster med hverandre hele tiden. Og jeg føler, det er nesten som å være forelsket. Jeg venter på at han sender en tekstmelding til meg. Jeg sender med en gang tilbake. Det er akkurat sånn der, nå ringer mobilen din. Herregud, jeg har fått tekstmelding fra Atle. Tør du ikke å sende en tekstmelding først? Jo, men han sender veldig mye tekstmelding faktisk. Han har fortalt meg at han i all hemmelighet egentlig at han sender sånn 600 tekstmeldinger i måneden. Så du ikke tror han såpass gammel? Han ikke så gammel, han ikke noe eldre enn Bjørte. Han yngre enn Bjørte. Er det yngre enn Bjørte? Han 36, mens Bjørte 38. Oh, ja. Men han, er det sånn at når han har sendt tekstmelding, så er det sånn at du tør ikke svare med en gang fordi du, liksom, du må... Men for han skriver alltid veldig morsomme tekstmeldinger, så jeg føler meg å formulere og gjøre det morsomt tilbake også, så han blir glad, mer glad i meg. Det var litt om radioresepsjonens helg. Spennende. Radiostjerne. Vi skal høre fra noen trønderstjerner. Dette er Hopperlund Knut og vennene hans. Gjør det selv. Radioresepsjonen. Det virker som om hvis du skal få gjort noe på Svartlamoen, som jeg antar at Hopperlund Knut er fra, så må du da gjøre det selv, som også sangen heter. Det er sånn rufsete harsj-kollektiv, dette her, tror jeg, Hopperlund Knut, tror du ikke det? Jo, kan vi ikke sånn, ja. På alarmprisen på lørdag så ble det delt ut en pris til årets blodfan, nemlig en eksepsjonelt stor fan av orkestret Kaisers Orchestra. Og det var tre nominerte, det var blodfan til Turboneger, blodfan til De Lillos og da Kaisers. Og Kaisers blodfan vant. Men det var veldig mange nominerte da i denne klassen, og det var andre som var, var blodfan av andre band, for eksempel Dum Dum Boys og så videre. Og så var det en som var blodfan av Rein Alexander. Vi skal høre hans lille historie her. Han er svær og tjukk, men du må være svær og tjukk for å lage sånn musikk som deg. Bare hør på at det er så jævlig bra. Forstille. Dette er fra den siste platten hans. Det er et land, heter den. Der synger om norsk og svensk nasjonalromantikk i frisk innpakning. Det er det det står på nettsiden hans også, men jeg hadde skjønt det uten å lese det der. Det hadde jeg. Du hører det liksom. Her en lite mellomparti av musikk. Nå må jeg dempe deg, for jeg liker ikke bare musikk. Du liker bare når han synger. Kommer han snart igjen. Nå kommer han. Hva føler du nå? Nå kommer han. Hva er på høyre igjen da? Nei, jeg har jo vært blodfan av Rein Alexander siden han vant kjempesjansen i 2003. Så han har en jævlig stor plass i livet mitt og hjertet mitt og i ørene mine. Han lager helt fantastisk musikk, og han har en stemme som får håret på ryggen min til å reise seg. Han er ganske tjukk, men jeg har per dags dato ikke hørt at han har diabetes eller hjerte- og karsykdommer, og det er bra. Han har kraftig beinbygning, men mesteparten er muskler på Rein. Det er klokka 22:50. Jeg ligger utenfor leiligheten til Rein og kikker på at Rein dusjer. Jeg pleier å dusje lenge. Jeg har ganske stor penis. Passe stor i hvert fall. Skal bare ta noen bilder til nettsida. Sånn. Jeg ikke homo. Og jeg ikke så glad i homser som rase, men hvis jeg måtte ligge med en litt overvektig tenor, så hadde det vært Rein Alexander. Sånn, det på tide å stikke. Hva jeg hadde gjort hvis Rein hadde sluttet? Dette har jeg planlagt, skjønner du. Først hadde jeg tatt på meg en tro kopi av dressen han hadde på seg da han vant kjempesjansen. Det var en koksgrå Geraldino Armani-dress, og det bare vet jeg, for jeg så det. Jeg har en tilsvarende dress. Så hadde jeg tatt livet mitt utenfor huset hans. Jeg blåst huet av meg selv med en avsagt hagle som jeg har liggende, så at bare hjernemasse og kraniebiter hadde bare spruta ut på hele inngangsdøren hans.
Det tror jeg hadde gjort ganske sterkt inntrykk på Rein da. Og da tror jeg han hadde skjønt at han hadde gitt seg ut. Tror du ikke det? Det ganske tydelig beskjed det. Jeg tror ikke Rein går til å legge opp med det første. For det går såpass bra med Rein nå. Han har solgt til Platina flere ganger liksom. Norge, mitt Norge, så sover du til. Skjønner du det da? Skjønner du hvor bra dette vinteren skinnende sær. Bare stille. Det så jævlig bra, så bare vær stille nå da. Ja, nå har jeg akkurat fått beskjed om at Rein ikke kommer til Hamar Kulturhus, som han først hadde annonsert på nettsiden sin. Og hver gang Rein avlyser en konsert, så pleier jeg å tenke at det min skyld, jeg tar det på min kappe. Jeg får en jævla svær skyldfølelse, og da pleier jeg å skjære meg på armen. Hvis jeg da pleier å bruke den kniven her, for den ganske spiss. Den skarp og spiss. Stainless steel. Så hender jeg å bruke støvel. Men det blir så mye rot og søl, så da... Ja. Eller denne her biffkniv, vanlig biffkniv. Prøv sånn cocktailgaffel også, men det den tar liksom ikke. Kaffe? Det arret her, hvis du ser på det arret her for eksempel, så det etter at han avlyste en julekonsert i 2004. Da kutta jeg meg ganske dypt. Måtte få blodoverføring og sånt. Måtte få legevakta. Det er så fryktelig greit med orkestret som kaller seg det samme som låtene sine. Dette var Cassius med Cassius. Eller låta heter vel Cassius 99, tross alt. Så de har vel... 99 heter jeg. Gjør det? Ja. 99, så er det Cassius 99, så er det. Da står det feil i dine papirer, dessverre. Har da Cassius laget da 98... låter før dette? Nei, nei, men det handler vel om at han, nå som vi har gått over et nytt millennium, ikke vil forveksle det med tidligere millennier. Oh-la-la! Forstår. Det veldig trivelig at dere der ute som har MMS-kameraer på mobilen deres sender oss disse MMS-ene av ryggene deres, for vi skal ha Know My Body, Love My Body om kun noen få strakser. Og det rygg som gjelder i dag, og vi kommer til å gi dere en karakter og en vurdering av deres rygger, de som sendte inn. Vi har fått inn to rygger, ganske spesielle rygger begge to, og vi skal ta for oss også min rygg i dag. I Know My Body, Love My Body. Lille Bjarte, hva har du å si? Jeg kan bare si at for dere som ikke har sånn kamera på mobilen, så går det an å sende inn en tegning også, eller du kan bare bruke sånn annet fotoapparat og sende inn. Tegning er ikke bra nok. Nei, tegning er kanskje ikke bra nok. Du kan selvfølgelig sende dette på mail også, rrkrøllalfa.nrk.no. Var det noe mer jeg burde si om det, gutter? Jeg tror det meste er dekket når det gjelder det tema. Greit. Vi skal til radioresepsjons telefonsvarer. Ja, vi har altså en telefonsvarer hvor man kan ringe inn og legge igjen hva man vil ha beskjed. Og noen har tatt det veldig på ordet, eller mange har tatt det veldig, veldig på ordet. Ja. Vi har sjekket telefonsvareren nå i dag, og det var helt enormt mye. Og uvanlig rølpete. Ja, vi pleier jo å oppfordre lytterne til å ringe inn i løpet av helgen, og så hører vi på det på mandag. Det kommer jo mye rølp, det gjør det. Ellers er det det at for mange så er den terskelen så høy for det å ta en vanlig telefon og legge en beskjed på svaren, at de finner det nødvendig å drikke seg. De ruser seg fra sans og samling, høres ut som om man hører. Jeg tror de må drikke seg til mot, rett. Ja, det tror jeg. Ja. Vi bruker cirka 2,5 timer på å høre igjen disse telefonsvarebeskjedene hver mandag. Det kan være en utfordring, men vi har klippet sammen noen av høydepunktene, synes vi. Ja. Og hvis du har lyst til å ringe til radioresepsjons telefonsvarer, så synes jeg du skal lagre følgende nummer på din mobiltelefon. 23 04 86 33. Jeg gjentar! 23 04 86 33. Og det gjør ikke noe om du har noe på hjertet heller. Vi tar ikke skade av det. Nei. Men la oss høre på din lille montasje du har laget, Tore. Jo, takk for det. Altså, han forbannet det bjatte faen der. Han, hør nå. Han prøver nå bare å være gav da, du. Så skal jeg faen sterke med kudmen alltid, ja. Kanskje bare lite grann letten var etter frest da, for faen. Samme her, jeg vet du liksom damenes mann. Og det, pule eller ikke pule. Greit, ha det. All night long. All night. All night. All night. All night long. All night. Hvordan skal vi ta den? Skal vi ta den? Vi tar den. Du, vi tar den nå. Du begynner, og så fortsetter vi. Begynner jeg? Ja. All night long. All night? Ja, hva faen. Begynner jeg? Ja, du begynner med all night long. Og så fortsetter vi. Fra opp hit, da. Hva sa du? Jeg som skal ta den? Ja, det du som begynner. Du begynner med all night long. All night. Jeg den ensomme rytter.
drit å dra av seg nå. Det greia nå. Jeg leter etter rottehusvin nå, liksom. Hvor rottehusvin her? Hallo, Steinar. Unnskyld, jeg knister ruta i forrige uke. Så hvis du lurer på hvem det så er det meg. Jeg heter Ronny. Jeg ber om unnskyldning. Det veldig fint. Jeg har ikke hatt noe knust rute, men kanskje du har knust ruta til Steinar Sagen, arkitekten, som altså også heter Steinar Sagen. Det får vi håpe. Og det ikke deg, altså? Nei, det ikke, jeg ikke arkitekt. Jeg arkitekt, du tror du mener arkitekt? Jeg beklager, jeg ikke arkitekt. Men som dere skjønner, mye rart kommer inn på telefonsvareren, og det ikke noen grunn til at det kan være litt ordentlige ting også, koseligere ting kanskje også. Men det kan bare være rølp også. Det kan også bare være rølp, selvfølgelig. Eller det kan være jeg den ensomme rytter. Vi skal ikke styre dette her. Nei. Straks blir det Know My Body, Love My Body. Før det skal vi høre... Den er fin. Den hvis jeg dæver, eller når jeg dæver, så vil jeg at du skal spille den her i begravelsen min, Tore. Kan du ikke gjøre det? Det jeg som må ta ansvar for hva som skal spilles i begravelsen din? Vil du ikke ta det ansvaret? Ja, kan ikke Bjørte være med å ta med ansvaret? Bjørte, ja, han ikke familie. Så skal jeg insistere på All Night Long med Lionel Richie. Vet du hva? Du dør snart, Bjørte. Ja, det gjør jeg, det er sant. Radioresepsjonen? Nei, jeg har noe aldri hørt om. Det var Minor Majority, Come Back To Me. Tenkte så fint det hadde vært hvis du hadde sunget den her live med kassegitar i kirken i min begravelse, Tore. Ja, i hvert fall nå som du fortsatt ung. For da blir du mye sterkere med en gang. Ikke sant? Det tid for... Know my body, love my body... Det det, og det det fordi vi kroppsfiksert her I radioresepsjonen. Vi vil ikke være noe dårligere enn massemedia og tabloidavisene. Vi har bedt dere sende meldinger til oss, eller mail til oss, med bilder av ryggene deres I dag. Og det det mange som har gjort. Vi har tenkt å ta for oss tre rygger, pluss da undertegnets rygg I løpet av dette innslaget. Og vi begynner med en kvinne som har sendt inn et bilde av sin rygg. Hun skriver, geez, det var vanskelig å ta bilde av sin egen rygg. Mm. Det skjønner jeg. Hva skal vi si om denne ryggen vi har fått inn? Vi kan prøve å forklare det, Tore. Hvordan ser det ut? Jo, det en, jeg vil si det en klassisk rygg. Den gulbrun og har en uformet tatuering hvor det står noe skrift. Vanskelig å tyde der på messen. Jeg synes det ser ut som sånn hobbit-språk sånn I den ringende sære. Ja, eller runer kan også det være. Det runer kanskje, ja. Det kan være runer. Det litt flott, men jeg bare tenker på sånne tatueringer som litt nede på korsryggen. Mm. Vil alltid være sånn jeg tenker på å ta folk bakfra når jeg ser sånne altså backstick når jeg ser sånne tatueringer tenker jeg det en slags underholdning mens man tar noen bakfra det en slags tegneserie ja. Read my back så hun ville kunne fått en sekser av meg men jeg synes tatueringen trekker ned så jeg må si en femmer på det jeg liker det litt horet og sløttig sånn på den måten der så jeg gir det en femmer ja. En sterk femmer Bjørte? Tre greit så 553. Greit. Vi går til neste bilde vi, og det en herremann som også har en veldig mye tatuering på ryggen. Mm. Han ja, ta det du, Bjørte. Ja, han har tatuert en slags sånn en dame med pupper hengende ned. Ja. På en måte, det litt sjeldent da med pupper på ryggen, men det har han. Ja, men det en flott dame, for så vidt. Ja, det en halvveis fargelagt tatuering, ser jeg. Den kjolen hennes en slags rosa skjær, mens resten fortsatt grått. Det synes jeg blir litt kjedelig. Så han tatuering altså på nesten hele ryggen, og masse på den ene armen, og litt på den andre, sånn at det blir når han har kledd av seg sin innerste t-skjorte, så har han fortsatt... Ikke fått av seg alt, Nei. Tenker jeg. Jeg har ikke sans for så stor tatuering, så jeg gir en treer. Jeg må si at når vi snakker om underholdning på ryggen I forbindelse med seksualakt tatt på hundemåten, så vil jeg si at han har en enorm underholdningsverdi og kan holde på I timesvis. Ja, det sant. Samtidig så vil jeg helst ikke være på dårlig fot med folk som har så mye tatueringer, det hørte ikke lurt. Jeg ville blitt litt sånn confused, for jeg ville ikke være helt sikker på hvilken puppe jeg skulle ta på. Så jeg ble forvirret. Du kunne ta han i hans endetarm. Og så ser brystene, det du kan velge. Vi bruker la det ligge der. Jeg gir det fem. Nei, jeg har ikke lyst til å la det ligge der. Jeg har lyst til å gå videre. Hva har du? Seks. Seks, ja. Bra. Så har vi kanskje kommet til den tredje nominert I dag. Det en kvinne som vil forbli anonym. Og det forstår jeg, for hun har naturligvis... Nei, hun har en fryktelig fin rygg, spør du meg. Hun har langt lyst hår, som på en måte har lagt av over skulderen sin. Fryktelig fin rygg. Tatt ene benstroppen ned fra skulderen sin.
Jeg tror hun trener litt. Hun ser veldig stram og fin ut. Sexy fra meg i hvert fall. Ja, hun gjør også sånn Superman. Hun strammer musklene, har hendene opp. Og hun er vel mister rygg om hvis noen skal være det. I dagens sending i hvert fall. Ja. Jeg tror ikke det er små, det er ikke Superman, det er Small Bill. Small Bill er det selvfølgelig, unnskyld. Ja. Vi har ikke uendelig med tid. Nei, så hvis jeg kan be om en ternekast fra dere. Soleklar sekser. Jeg har ikke så hardt ut i sted, så jeg må få 2 terninger, så jeg gir 12. Nei, du gir 6. Du kan bruke sånn rollespillterning. Da er det 10. Det greit. Ja, da tar jeg av meg min. Skjorte. Kan vi få kjenningsmelodien en gang til? Ja, det kan vi få. Know my body, love my body. Da må jeg stå litt med ryggen til, gutter. Så får dere bare anmelde, beskriv ryggen min. Ja, skal vi se. Ja, det en morsom rygg. Jeg kan godt begynne. Ja. Du har også her, som du har foran på forsiden, hår over der hvor lungepartiene dine er. Takk for det. Og så er det relativt bart ellers. Litt spredte hår her og der. En god del føflekker, sånn som vi har snakket om tidligere i vår familie, er vanlig. Den er litt rødmusete. Ikke spesielt brun, men ikke spesielt blek heller. Nei. Men på magen så går jo... Magen på ryggen? Ja, men det ikke sånn, på ryggen så går jo ikke noe av flesket utenfor buksekarmen. Det jo bare på fremsiden. Takk for det. Men det... Hva gjør dere nå bak ryggen nå? For jeg ser ikke dere. Vi, ja, vi anmelder ryggen din. Vi anmelder den. Hva blir konklusjonen? Også, det så ikke jeg, for det var en skjerm i veien her. Men du har også tett kratt med hår, også i korsryggen. Takk for det. Den ser veldig sunn og næringsrik ut, den, akkurat den korsryggen. Hvis du skulle spist noe på ryggtavla, så ville det vært korsryggen, eller? Nei, da ville jeg spist et lite parti du har rett til venstre for venstre skulderblad, for der er det ikke noe hår over hodet. Ja, helt enig. Ja. Vi må dele det stykket. Men jeg er litt usikker på, Steinar, slutter ryggen der buksen begynner, eller fortsetter ryggen et stykke? Til. Den går litt grann til. Det er en ganske lang rygg. Jeg vil bare si at jeg barberte meg litt øverst her oppe. For anledningen? For alarmprisen, for jeg vil ikke ha så mye hår. Rygghår stikker noe. Hvis du bare overkropp under alarmpris? Nei, men det kan hende at det stikker ut av skjorta, vet du. Ja, sånn. Ja. Ternekast. Det profesjonelt. Jeg synes nok at altså fronten din er bedre enn bakdelen, så jeg gir 4. 4? Ja, da må jo jeg også gi 4. Hvorfor det? For jeg har 5 på sånn, ja. Brystpartiet. Fronten. Ja, 4. Jeg gir en 6'er til min egen rygg. Vi skal høre vår herlige jingle. Det er... Know my body, love my body. Og det blir selvfølgelig mer Know my body, love my body i neste mandag. Fortsett å sende bilder. Dette er Røyks opp, og what else is there? Ja, hallo, det er Bjarte. Hallo, Bjartemann. Det er far som ringer deg. Å, hei, far. Det er så hyggelig. Ja, det kunne det vært. Ja, vel. Men jeg har et sørgebudskap til deg. Og det gjelder mor. Nei. Nå har Gud tatt henne til seg. Nei, du tuller. Er det sant? Mor døde i går. Nei, det er ikke sant. Og, Hva så skjedde da? Nei, hun ramlet ned kjelletrappa. Nei, det er ikke... Nakken på 2 steder. Nei, jeg bare tuller med deg, Bjarte. Hun lever i Vestervålen velgående. Det var bare en spøk. Hæ? Det var... jeg tullet litt med deg. Nei, for... Hvordan går det med deg, Bjarte, mann min? Nei, det går kjempefint. Ja. Men hva... Nei, det bare tuller. Hun er død. Hun er død, Bjarte. Hun døde. Det var kreften som tok henne, vet du. Men jeg visste ikke hun hadde kreft engang. Det var ingen som visste det, Bjarte. Nei. Så... Men hun er død. Hun er død. Neida, hun er ikke død. Hun lever i beste velgående. Hun tar seg rundt av henne nå. Neida, Gud har tatt henne, Bjarte. Det er sant som jeg sier. Hun er død. Det er begravelse neste uke. Nei, men nå vet ikke jeg helt hva jeg sier. Er hun død eller er hun ikke død? Hun er ikke død. Hun lever i beste velgående, hun, Bjarte. Nå må du ikke rote deg bort, lille Bjartemann. Du er en god gutt. Hvordan går det der inne i storbyen? Må du ikke onanere for mye, Bjarte? Nei, jeg skal ikke det, men nå... men helt ærlig, er hun død, eller er hun ikke død? Mor er død, Bjarte. Hun spiste for mye salt, vet du. Og for mye salt i maten. Jeg kan ikke... Hvordan går det med det tøyte radioprogrammet ditt, da? Det tullete drittprogrammet som du har på radioen? Det går fint, men... Jeg kan fikse ikke dette lenger, jeg. Nå... Du får... Kom hjem til Randaberg, Bjarte. Du har ikke noe der inne i den sin storby å gjøre. Nei. Nei. Du må ikke onanere for mye, Bjarte.
Nei, jeg skal ikke det. Nei, da kan du bli blind og øynene dine faller ut. Men hvor lever I beste velgående? Hun tar seg rundt meg her nå, og vi skal ligge med sammen etterpå. Ok. Ja, men da stoler jeg på det at hun lever. Du må stole på meg, Bjarte. Jeg har vært prest, vet du. Ja, ok. En gang prest, alltid prest. Ja, ikke sant? Ok. Ha det godt da, Bjarte, mann. Men da alt I orden. Ha det bra. Ha det. Du hører på Radioresepsjonen på P3. Det var The Zookeepers Boy med danske Mew her I radioresepsjonen som nærmer seg slutten med stormskritt. Og for du som aldri har hørt radioresepsjonen før, så skal du vite det at mot slutten av hver sending så skyter vi hverandre med en softgun pumpehagle. Men før det så det vår sjokkmaskin. Sjokkmaskin en sjokkrullett. Vi stikker en finger inn I hvert vårt hull og... Den som får støt blir da skutt med vår softgun pumpehagle. Det regelen. Dette vondt. Hvem får den? Herregud. Torviken! Torviken! Du skal også bli skutt! Ha en kjempefin mandag, folkens. Hør på oss igjen I morgen, og gå inn på podcast nrk.no/podcast for å laste oss ned til iTunesen din. P3.